Hei, jeg heter Rikke Skotte. Jeg kommer fra Nesodden. Jeg 15 år, og jeg driver med bordtennis. Hittil så vel kanskje det beste jeg ble tatt ut til da, i sommer. Da spilte jeg EM med landslaget. Og før det så spilte vi nordeuropeisk og baltisk mesterskap. Og da vant jeg og laget min lag, så det kanskje den største presentasjonen jeg har gjort da. Spillermessig på en måte, så ser jeg opp til en spiller som heter Linda Bergstrøm. Hun har samme spillestil som meg, da. For jeg spiller såkalt defensivt. Og ja, jeg ser opp til når jeg ser mye på henne spille som på YouTube og kamper og sånne ting, og prøver å lære da, hva hun gjør og se på henne. Jeg skal begynne på NTG nå etter sommeren, og da har jeg som langsiktig mål på en måte at jeg, eller det er kanskje ikke langsiktig, men jeg skal ha lyst til å være så god når jeg er ferdig på NTG, at jeg kan flytte til utlandet og spille i en bra klubb og trene der, og så kan jeg samtidig gå på skole da, på en måte. Så liksom kunne kombinere skole og bordtennis. Og så har jeg også lyst til å spille aktivt på seniorlandslaget. Selvfølgelig så er det mamma og pappa som på en måte er den på en måte største heiagjengen, fordi de støtter meg hjemme, de støtter meg på skolen, de støtter meg til bordtennis, de støtter meg når det gjelder alt. Når det kommer til turneringer, så sitter de på tribunen, så da blir det mer over til lagkameraten min, da, som står der og er heiagjengen min når jeg spiller. Og så er jeg selvfølgelig heiagjengen deres når de spiller, for å, liksom, for å gjøre at de kan spille best mulig, da. Og så at de holder seg positive. Og, ja. Det er både taktisk, du må tenke mye, og så er det hurtighet. Da, så du, må liksom, du jobber med veldig mange deler av kroppen da, på en måte samtidig, så det er ikke sånn at du bare... Ja, du flytter beina veldig fort, og du må tenke fort, for du må gjøre avgjørelser på liksom, en veldig, veldig kort tid hvor du skal legge ballen. Så det er veldig morsomt å spille bordtennis når du på en måte vet hva du skal gjøre, når du har en taktikk, når du føler at du får gjort det du ønsker å gjøre. Da.